Velkommen Ja, til der var vi på luften. Det er på lufta igjen. Siste mandag før sommerferien. Jepp. Før vi tar litt sommerferie. Og Eller sånn generelt, det blir jo litt frem og tilbake her. Ja. Så det blir det. Vi er i hvert fall her hele sommeren. Ja. Det er jo selv om vi har alltid noen noen av oss tar ferie. tilgjengelige Ja. som er her. Det er ikke sånn at Leteng AS sier nei, Det er ikke sommerstengt. Det er samme åpningstider, og litt varierende folk som er her. Ja, man vil alltid finne noen som kan svare Det på spørsmålet. Definitivt. Du, dette kikket vi litt på. Ja, På Infocom. dagens tema kan man vel si er kurs og info. Mm. Vi var jo på Infocom i Las Vegas. Så noe som var ganske godt representert, da. Det var IPMX. Og jeg tenkte jeg bare kunne bruke noen sekunder til å nevne litt hva IPMX er. IP Media Experience. Det høres jo litt diffust ut. På en måte så er det litt det. Det er rett og slett at du har ikke nødvendigvis en protokoll, men du har et styresett som sier at disse standardene skal vi bruke sammen for å sørge for at vi får lyd og bilde over nett, styring over nett og USB over nett. Ok. Og så er det en åpen organisasjon som heter IMS, som har laget dette her. Alliance for IP Media Solutions. Så det er en egen uavhengig åpen organisasjon. Det er ikke Sony eller Valens som har laget dette her. Det er en organisasjon som prøver å stå uavhengig. Så flere er med Ja. og støtter opp. Ja. Og en ting som det har vært veldig mye snakk om, da, generelt, det er SMT2110, som Ja. er en annen standard. Ja, for det er liksom andre delen av det Ja. vi så mye. Men som IPMX er kompatibel med. Aha. For da er vi mer i broadcast-verden. Ja, det er veldig Beste broadcast-verden. Og der kommer egentlig den store forskjellen, fordi SMT2110 kan man tenke på som SDI over IP. Det er ment for steder hvor du ikke trenger å tenke på HDCP og den delen der. Nei, ikke sant? Ja. Og veldig viktig med tidssynkron video. Så PTP, Precision Time Protocol, samme som brukes i Dante for å synkronisere enheter, må også brukes i SMT2110. Ja, så at alle jobber på samme klokke. Yes. Men IPMX, så sier de at nei, men du, vi skal prøve å lage noe som er mer egnet for pro-AV-miljøet. Så der er det ikke krav til å ha PTP, men du kan. Ok, Så det er kompatibelt, du kan, men du må ikke. nettopp. Ok, Så har du da disse tilleggsfunksjonalitetene som støttes som blant annet HDCP, edit-støtte og USB. Ja. Som liksom tillegg. USB 2.0. Ja, 2.0, ja. De jobber med 3.0, men det er 2.0 enn så lenge. 480. Men er det noe båndbredde, altså gigabit eller 10 gigabit, eller snakker vi helt åpent? Det er en variasjon, så du kan velge, og her kommer dette er ikke IPMX som er overføringsprotokollen i seg selv. Nei. Så JPEG XS brukes i de fleste 1 gigabyte løsninger Ja. som standardprotokoll for å overføre lyd og bilde. Ja. Men så har de også en ukomprimert variant. Så hvis du vil sende plutselig 8K full båndbredde på IPMX, Ja. så kan du Så det. kan du gjøre det. Men hvordan stiller dette her seg i forhold til for eksempel, eller sammenlignet med Dante AV? Da? Det er jo mer på protokoll igjen. Ja, Dante AV, de har jo 3 varianter, men de fokuserer jo utelukkende på 1 gig-løsninger. Så de har jo AV Ultra, AVA og AVH. Men kan vi sammenligne det med som et rammeverk? Altså IPMX og Dante AV. Er det liksom, bortsett fra Dante AV da, og Eida og Donate,
Ja, som standard. det er vel litt det. Fordi det er selvfølgelig mange som leverer og prøver å være krysskompatible, men største forskjellen er nok at det er en non-profit-organisasjon som ligger bak IPMX. Nettopp. Versus Audinate som står bak Dante AV. Ja. Begge deler er interessant, men har litt forskjellige bruksområder. For det, ja, skal jeg ikke ta, men vi så jo også Dante AV på messa at det var flere der som på en måte kan legge det inn i sine bokser, og litt så bare tikke om at nå kan vi kjøre det. Yes, og det er jo noe med det for eksempel Dante AVA, for de har delt opp protokollen sin i forskjellige, og det har de gjort fordi A-Speed, som er en av de desidert største produsentene av IP-chipper, de har de laget en spesiell variant til, altså AVA, Dante AV for A-Speed chips, som skal gjøre det lettere for de forskjellige produsentene å faktisk implementere Dante AV i sine produkter. Nettopp. Ja, det så Kramer sto jo for eksempel på den lista over på A-Speed sin stand på Dante AV, hvis jeg husker riktig. Det er men jeg har ikke hørt noe fra Kramer om det. Nei, men jeg tror jeg har hørt noe lignende. Ja, ikke sant? Så da det som og de tar en litt forskjellig approach. Der hvor IPMX er liksom, du har en sentral controller som leveres av en eller annen produsent, fordi IMS bare lager spekken, de lager ikke software, de lager ikke noe sånt nå. Så sier Audinate at hei, du kan bruke datakontroller for å sette det opp. Så la oss si at du har et ganske enkelt oppsett da, og du er en tekniker, og du vet at du skal gå disse 4 skjermene til disse 4 her, holdt på å si, eller bytte om, så kan det være enkelt å gjøre datakontroller. Men hvis du skal begynne med API-kall og sånt, så må du over på Domain Manager. Nettopp. Jeg føler at her skjer det mye fremover. Ja. Det er greit å følge med på, og så må vi dykke litt dypere. Jeg tror både IPMX og Dante AV-familien er interessant å følge med. Og så? Dette er jo bare litt sånn, apropos å følge med videre. Intopix, som er noen som står bak JPEG XS-standarden, som brukes blant annet i IPMX. For å komprimere video? Ja. De har laget software både for å se JPEG XS-strømmer og for å sende. Så, og det vil komme flere og flere som også vil lage sånne løsninger i dag. Da er vi litt mer på sånn utviklingsstadiet dette her da. Ja, hva som skjer videre da. Det er bare litt spennende å se hva som skjer videre innenfor IPMX. Kult. Det er liksom det vi gjør her, touche litt inn på standarder, for vi finner ut hvordan vi skal presentere det litt dypere på en annen. Ellers så kan du lese, og du kan bruke sommeren til det, å lese, hvis man har litt tid til overs. Jeg tenkte, også sommeren er kanskje den muligheten man har til å utvikle, dra på litt kurs online, og putte på litt, for mer fagprofil da. Mye av de største prosjektene har roet seg litt ned. Antageligvis, ja. Vi var jo nede på, nå tenker jeg Barcelona, langt borte i Vegas på Infocom. Så var jo veldig fokuset der, kanskje mye mer enn på IEC, at sertifisering på det. Det var mye større fokus på det. Ja, og det var et mer sånn, kall det sånn community da, altså en samling, at man ønsket å liksom fokusere på det, ja. Vi hadde liksom laget et eget sertifiseringssenter, vil jeg nesten si. Ja, det var en study hall og litt sånne ting. Så det virket som det var litt mer sånn tightere og integrert en del av messa, det er kanskje litt mer usynlig på IEC. Men det var, sertifisering, og det tenkte jeg ta med at vi rett over... godt over sommeren. Godt over sommeren kan man vel si. Nærmere jul. Høst er vel riktig å si. November. 26. til 28. så får vi over Paul fra Vixa. Og har 3 dagers prep-kurs. Og prep-kurs er rett og slett bare gå gjennom A til Å pensum. Ja, og når du har en bok som er
relativt tykk. 350 pluss, ja. Så kan det være greit å ha en sånn gjennomgang. Da får man 3 dager. Fokus på egentlig pensum, rett og slett, og ikke noe annet. Og så kan man da anbefale i hvert fall, og da hoppe på eksamen så fort som mulig etterpå. Det beste løpet er å sette av 3 dager hvor du bare har det, for det er jo ofte det som skjer, ikke sant, at man kan lese en bok, og så plutselig er det massevis som skjer innom. Det kjenner vi jo til. Bare sette opp 3 dager, og så si at på den fredagen som kommer i denne uken, da skal jeg ta den sertifiseringen. Det kan du gjøre her i Oslo, oppe på Bryn, på Glasspaper, eller man kan gjøre det på hjemme, med webkamera. Det er steder som er sertifisert for å kunne ta slike tester, rett og slett. Og så, hvis man hopper over det, vi kan ta ANP først, da, som er den siste grenen på den stammen av sertifiseringer fra Wixa. Det går også å lese seg opp til den. Der er det ikke lagt opp noe pensumliste, altså dette skal innom, men det går an å se på hva som den sertifiseringen inneholder. Og så lese opp. Ellers så har Wixa også masse kurs. Det ligger ute på webkurs. Både for de som har CTS-en allerede, som trenger renewal points, fylle på. Renewal points, hva er det? Det er det du må fylle på. Altså, du har jo lisensen, kan du si en sertifisering for 3, nå blir du sikker. 3 år. Men innen den perioden så må du fylle på litt kurspoeng, da. Altså for å holde deg litt oppdatert, rett og slett. Så det er en veldig bra idé rundt det. Insentiv for å sørge for at du holder oppdatert. Ja, og det kan være kurs på produsenter, det kan være kurs hos Avixa. Blant annet så ligger en del, som jeg viste her da, på Avixa sine sider. En del er gratis, og noen koster noen $, eller euro, eller kroner. Men det er veldig relatert til på en måte da å få nye points til CTS-sertifiseringen. Så det ligger ute. Ganske bredt også, hva det inneholder. Så det er mye spennende, så ta en kikk på det. Ellers så er det noe vi har nevnt før også. Det som heter Syng Audiocom, eller Pro Sound Training. Den fikk du ganske mye ut av, gjorde du ikke det? Det er et par kurs der. Det er veldig bra. Det er lyd, utelukkende, men veldig gode, veldig gode kurs. De koster en 1500 eller 2000 kroner. Ja. Men mye bra kurs for lyd. Sjekk ut det. Ellers er det produsenter og på en måte de lisenshaverne, altså STVOE, har jo kurs. Ja. Han jeg kaller Green Screen Man, som jeg ikke husker, som har hatt mest av de STVO-kursene. Han traff jo på flyet på vei til Vegas. Det er noe med at når du ser de personene du har sett så mye på videoer, treffer de i virkeligheten, så forventer du at de husker jo deg. De aner ikke hvem du er. Så når du sier hei, så ser du jo de fleste sier jo hei. Selvfølgelig, Men STVOE har kurs på nett. De er fine å ta. Og så, ikke minst, som vi også har nevnt flere ganger, Dante. Eller Audionate. De har jo 3 leveler, holdt opp å si, på det. Level 1 og 2 er jo... Level 1 er grei skuring for de aller fleste, tenker jeg. Det er bare... Bli kjent med hva Dante er. Ja, level 2 da graver litt dypere, og 3'eren er litt viderekommende nettverk. Ja, det er noen konsepter du skal ha vært innom, for å si det sånn. Ja. Så det er litt kurs som det går an å ta. Og vi har også nevnt Netgear. Da er vi med på både AV-IT-biten, men også nettverksbiten, som har mye bra kurs. De heller ikke koster noe. Det er ikke noe kostnad på det. Så det kan man, det er lett å si, bruke sommeren til. Hvis man har ledig tid. Så kan man sette opp kanskje sette lista litt, legge litt lavt da, så man prøver å få gjort noen. Ikke alt. Bare begynn med noe, og bare se om det fenger, rett og slett. Det er bra. Sist, men ikke minst, ny firmware-oppdatering til Epifan. Det er vel cirka 4 ganger i året som det dukker opp. Og nå har det akkurat shoppet en ny, og den koster nada kroner. Og niks, tror jeg også. Så den følger med. Går an å laste ned, eller få en direkte fil hos oss. Og det må jeg vel egentlig si at det er jo noe som jeg setter veldig pris på i selskaper som har et software-fokus. Tenker på den måten at her har du en plattform som du vet at vi investerer tilbake til deg i.
og vi hører på tilbakemeldingene vi får. Ikke minst. For det jo veldig toveiskommunikasjon ja, det noen mellom selskaper som oss og Epifan. Så en god del av disse tingene som feedback fra oss, kommer jo da senere det dukker opp, versjoner. Absolutt. Og det siste som nå, støtte for Opencast, altså en sånn content management-plattform som gratis, som kan driftes selv, på godt og vondt. Og så det midterste her med ad hoc. Dette veldig smalt kanskje for de som borti det, men det også en feature som vi ble forespurt, da, blant annet. Men å kunne laste opp mot Panopto, som kanskje mest brukt, altså universiteter og høyskoler. å kunne laste opp direkte til en folder, sånn at et rom kan være simuleringsrom, da, kan være fast opptak, går til rett til konto, og slipper å logge inn og sånne ting. Og så det små ting som på en måte usynlig, den siste her, bare som nevnt den også. Usynlig, men viktig, altså når altså strømbrudd skjer, så vil på nå igjen Panopto-tak fortsette, etter at strømmen kommer tilbake, og så lastes det opp automatisk. Små ting som på en måte gjør ting spiller da, som er viktig. Ja, ikke sant, og typ, du har en hverdag, og så har du mange enheter, ikke sant, og så plutselig, ok, strømbrudd. Nei, ikke sant, det plutselig enda en ting som jeg ikke har tenkt på, som må fikses opp i, så jo mindre ting det de der, av sånne typer issues, jo bedre. Mer automatikk på det. Ja. Yes, da tror jeg vi tar sommerferie. Og så ses vi litt usikker når vi ses igjen. Ja. Men en eller annen gang ute i august, tipper jeg. Så drar vi i gang igjen med nytt påfyll. Ok. God sommer. God sommer.